tida. Og hei, jeg er Signe Marie Hansen, og denne filmen handler om realfagsdelen av mekaniske leker. Og vi skal snakke om, spesielt om matematikk. Men hva er matematikk, Oliver? Ja, som matematiker kaller jeg jo matematikk for vitenskapen om mønstre og strukturer. Så det handler om å lete etter regelmessigheter og sammenhenger. Og det er ganske nyttig, for hvis man har skjønt strukturen av en situasjon, så kan man takle den. Og så kan man også se at en annen situasjon har lignende struktur, og så kan man også klare den nye strukturen, og det er veldig nyttig i problemløsningen, og noe som vi kaller for innsikt. Ja, og innsikt er ikke dumt. Det der at man klarer å overføre det fra en situasjon til en annen. Men matematikk er også et språk. Og når vi sier at matematikk er et språk, så handler det jo selvfølgelig om de matematiske begrepene, og det å lære seg begreper for matematikk. På barnehagenivå og på starten i skolen, så handler det jo mye om begreper som vi kanskje også ville ha kalt hverdagsbegreper. Men det er likevel viktig å ha innhold i disse begrepene, for eksempel når man skal snakke om hvor man er plassert i et rom. Og nå har vi jo snakket ganske overordnet om hva matematikk er. Vi har sagt at det handler om strukturer og mønstre, og å se dem og utforske dem. Og den språklige siden av matematikk, det er at det er et språk. Men hva er matematikk hvis man er litt mer konkret? Det er noe som Ellen Bishop har forsket på, og han har funnet 6 fundamentale matematiske aktiviteter, og det er aktiviteter som vi kan også gjøre med barnehagebarn. Mm. Og noen av de her aktivitetene, de dekker på en måte hele matematikken, og de går, vi kan si at de går i par, fordi de to og to utfyller hverandre. Og de to første, det er lokalisering og design. Og lokalisering, det er jo et annet ord for romforståelse. Og når vi jobber med romforståelse, så handler det jo både om å være i rommet, det handler om å ha et romlig språk, og det handler om å tenke rom. Når det gjelder den språkmessige siden, så er det alt fra plasseringsord, som handler om hvor ting er lagt, altså ord som på, over, under, til topologiske ord, som kan være hull eller innenfor og utenfor. Så det er mange, mange begreper som også er hverdagsbegreper, da, som er romlige ord. Og da er det matematikk. I tillegg så har vi design, og det handler mer om former og mønster. Og da, former er jo, har jo også en begrepsmessig side og en egenskapsside for hver form. Og mønster, da har vi jo en struktur som Oliver nettopp snakket om tidligere. Og i matematikken spiller tall en veldig stor rolle, og Ellen Bishop har 2 aktiviteter som er knyttet til tall. Den første er telling, og telling handler jo om antall, hvor mange av noe har jeg, det kan jeg finne ut ved å telle hvor mange det er. Og det er veldig viktig i barnehagealder at barna skjønner hva er antall, og at vi bruker tall til å tegne antall. Men telling kan vi også bruke for å finne ut hvilken plass i en rekkefølge noe har. For eksempel, jeg har fått 3. plass i et kappløp. Men så brukes tall også for å måle hvor mye av noe jeg har, eller hvor langt noe er, hvor store en flate er, et areal, og så videre. Og det henger sammen med telling, for det handler ofte om å telle enheter, men det begynner mye mer fundamentalt med å bare sammenligne, er det lengre eller kortere eller tungere eller lettere, altså direkte sammenligning. Og så blir det mer avansert hvis vi bruker en formidler, bruker for eksempel en tau for å finne ut hvor lang, om noe er like lang, eller så begynner jo vi måler med kroppslige enheter med fot for eksempel, eller håndspenn, tommelbredde.
og så videre. Ja, man har mange muligheter når det gjelder måling, og man trenger ikke å være opphengt i at man bare skal bruke de standardiserte målenhetene. De siste to fundamentale aktivitetene som Bishop snakker om, det er forklaring og argumentasjon og spill, lek og spill. Og de henger jo sammen på den måten at hvis vi i det hele tatt skal få lekt eller spilt et spill, så må vi ha en samtale hvor vi forklarer sammenhengene til hverandre og hva vi har tenkt. Uten å ha det her felles forståelsen og felles grunnlaget, så blir det ingen lek, hverken rollelek, eller vi får ikke spilt oss gjennom et spill hvis det ikke er enighet om reglene. Forklaring og argumentasjon, det går jo på tenkning, å se sammenhenger, og også på at barn skal få lov til å forklare hva de har tenkt. Og det å få lov å forklare hva du har tenkt, er en viktig del av barnehagematematikken. Nå skal vi se litt på noen av de her mekaniske lekene. Ja, for da gjør barna faktisk konkrete erfaringer med disse fundamentale aktivitetene. Og da vil jeg bruke som eksempel krokodilla, som Jørgen har laget. Og når jeg introduserer det til barn, vil jeg ikke komme med teori, men jeg vil bare vise det til barna, og så synes de det er spennende, og vil gjerne utforske hvordan funker det egentlig. Og da kommer det inn med forklaring og argumentasjon, at de begynner å se på hva er egentlig sammenhenger her. Og det er jo veldig likende, så de oppdager da at den beveger seg, den endrer seg, og når de gjør noe her, når de skyver for eksempel endene her mot hverandre, så skjer det noe veldig spennende. Krokodilla blir lengre, og den biter. Og den kan jo bite andre. Nei. Men det kan også, til og med, kan man løfte noe med den. Oi. På krokodille. Ja, sterk krokodille, den er i stand til å gripe noe. Ja. Og så kan man bruke samme prinsippet, for eksempel, til å lage en blomst. Og her er det samme bevegelsen, men nå går den oppover. Blomsten vokser faktisk mot himmelen. Og det er jo det er akkurat matematikk å overføre den ene strukturen fra en situasjon til en annen situasjon. Mm. Så det å bruke det at den her går sammen og vekst, er jo en veldig fin måte å illustrere en blomst på deg. Jeg synes det er kjempespennende. Når vi begynner med de her mekaniske lekene sammen med barn, så har vi to mulige tilnærminger som man har sett i en annen av de her filmene. Man kan begynne med å presentere leken sånn som Oliver nå sa, eller man begynner med å bygge. Og da har man litt forskjellig tilnærming til matematikk utifra om man leker med det, eller om man sitter og bygger. Man vil kanskje bruke andre matematiske ord når man bygger enn når man leker. Skal vi først se på når man leker, hvilke ord som er i spill da, og hvilken matematikk som er i spill da. Ja, så når man leker med det, så er det jo bevegelsen, det er jo frem og tilbake som er ordet, og det er og så går det jo opp og ned, og spesielt her med blomsten går det opp og ned, altså det er mange romlige begreper som spiller en rolle, men også når det gjelder størrelse, så lang og kort. Ja. Ja, det er sånne ting. Vi har også en annen leke her da, som vi kan ta frem, det er elefanten. Og når man bruker elefanten, så vil jo ord som frem og tilbake være. Pinnen er jo inni. Når vi skal lage denne bevegelsen på hodet. Og det er mulig at man vil snakke litt om formene på de ulike delene av elefanten. Men det er kanskje mer naturlig når man bygger den. Og da har man jo veldig mange romlige begreper i spill. Man skyver jo denne pinnen, den skyver man jo frem og tilbake. Så det er jo en bevegelse. Pinnen er jo inne i boksen, som er et topologisk ord. Når man skal plassere pinnen, så må man jo finne midten på baksida.
Det kan man jo enten gjøre ved et kryss, eller man kan jo også tillate at barna gjør det litt på feelingen, at de setter omtrent der det ser ut som det er på midten. Det er veldig mange begreper knyttet til form som vil være i bruk når det gjelder elefanten. Alle sidene på boksen er jo rektangler. Øret er en oval. Den kan også kalles en runding. Snabel er bygget av en trekant, som er her, og et rektangel. Tennene er et rektangel, og selve ansiktet er jo, nei, tennene er jo, unnskyld meg, tennene er jo en trekant, og selve ansiktet er også et rektangel. Så det er veldig mye romlige begreper som er i bruk når vi bygger boksen, og i tillegg så vil det jo bli veldig mye plasseringsord som er i bruk. Ja, og det gjelder også av krokodiller. Det er jo først og fremst former, så vi må ha rektangler av papp. De er ganske lange. De må ha alle samme størrelse og samme form. Og så kan vi telle hvor mange rektangler trenger vi egentlig. Og så kunne man jo også lage litt lengre og bruke flere. Så har rektangler har tre hull som vi kan telle, og hull er et matematisk begrepp, for det går noe gjennom, og det er splittbinders som går gjennom hullet her. Og hullene må være på fastsatte plasser. Den for eksempel må være akkurat i midten for at det går riktig. Så hvordan finner man sentrum til et rektangel? Det kan man måle, eller med samme prinsippet med et kryss finne som vi har brukt med elefanten. Og så må de plasseres, og da har vi her tre rektangler som er parallelle, og de er alle på øverskjær, og så har vi tre rektangler til som er også parallelle, men går i motsatt retning på undersiden. Eller, hvis du vil, er det høyre og venstre side, eller fremside og bakside. Så det er mange romlige begreper som vi bruker når vi lager det, og så teller vi biter og teller hull og lager hull, og mye matematikk er involvert i det. Så da har vi jo vært innom alle Bishops fundamentale aktiviteter knyttet til de her mekaniske lekene. Og så er det i tillegg mye annet realfaglig innhold som vi viser i andre videoer. Ja. Takk for oss. Takk for oss.